Young R. Thank you so much. The voice of hip-hop and R&B. The voice. Oh! Du, det der så ikke så bra. Nei, jeg ser at denne ryggen blir bare ferdig og ferdig. Jeg har ikke akkurat blitt noe bedre siden sist. På tide å prøve noe nytt. Bytt bank da vel. Bedre råd. Send bytte til 9.40 for et godt tilbud fra Sparebanken. Hos Coop Mega er vi opptatt av en god middag, hver hverdag eller fest. Derfor får du noens mest populære middagsvarer. Fast lavpris, sånn som pinnekjøtt. Har du på? Middagssymbolet neste gang du handler. God middag. Er det tid for en ny lytteroppgave, og som vanlig er spørsmålet, hvem skal ut? En koppkaffe? En gratis koppkaffe? En femmer? Eller organisasjonen? Ja, denne gangen er det faktisk ingen som skal ut. Mandag er mot til å glede dagen. Da får du en ekstra koppkaffe på kjøpet, hvis du kjøper koppkaffe hos 7-Eleven. 7-Eleven gir 5 kroner til organisasjonen.